Riktig god morgen og velkommen til Grå Sola Airshow 2017. Og vi starter flystøren nøyaktig sånn som vi har. Sporty, agora um pouquinho.
Har du en stein? Jo, jeg sykler her. Det er i trening. Vi skal begynne, om ikke så lenge, stille og rolig, eller det blir mye. Det blir jetmotorer, men de ikke så store. Det flys i si, det vi kaller for FAA Aerobatics, som er konkurranseflyging. Der er det i dag, på et VM, så er det ca. 90% flys elektrisk. De flyr også elektrisk store i såkalt IMAC-modeller, som kan veie opp til 20 kilo, som flyr elektrisk. Men som sagt, det vanlige er jo å bruke forbrenningsmotor, ikke bensin eller metanolmotor. Og kjøper det, har du penger nok, så kan du kjøpe hva som helst, sånn som den blå er. This is a Mark 9 Spitfire. We brought it over from the UK last week. It's painted in a commemorative scheme for Wing Commander Rolf Arne Berg, who was a Wing Commander in the Norwegian Air Force. It's a 1944 built Mark 9 Spitfire. It's a fairly recent rebuild in the, around 2008. And, it's nice to be here. It's nice to bring it over. Got 50-50. Yeah, yeah. And I heard 70-30 is also. Yeah, we 50-50 week because we had a big cooling week on that yesterday. So, I think I get reach of a little bucket of water. Yeah, okay. So, yeah, I've got a jug, like a container of water that you can use for water, which is back in the other hangar if you need it. Yeah, but I think just an ordinary. Yeah, drinking, we'll find some. Drinking water is. Yeah. It's good.
jeg kjører veldig bra for det. Det har gått fort å kjøre, og det er en sørpåsefyr. Nå har jeg snakket om halvhjulsfly. Targebåten har en ekstra utfordring, for den var ikke hjul i halvhjul. Den har vært litt kjipt. Den er... Du som skal fly denne? Jeg skal fly denne i formasjon med den til venstre for meg her nå. Ja, den treeren ble det ikke... Nei, det ble to fly. Det ble to, ja. Det ble to fly. Vi hadde litt tekniske problemer med nummer tre helt frem til i går. Ok. Så fikk vi ikke trent med tre. Så ble det to. Jaha. Så det ble bra. Sånn at man skal vite hva man holder på med. En ting som jeg vet at folk som driver med flyging er enormt glad i å snakke om, det er penger. Hvor mye koster det? BMW for samme pris. Fin BMW, ja.
Ja, sånn ser det jo faktisk ut i dag. Thank you.
Den flytempen her, den ble også brukt på en del kommando-operasjoner, hvor blant annet den italienske til fangetagende diktator Mussolini skulle forsøke å sperges ut fra et hotell. Og det gjør det at vingen får høyere luft med vanlige artigheter hvis de ikke bruker flaps. Det tilsvarende så gjør det at flyet kan senke hastigheten mer enn vanlig før landing og før avgang. Og det gjør det at det kan lande med lavere hastighet og bruke da kortere distanse til bakken når det skal gå på. Thank you.
Da kommer Boeing Stearman inn for landing i nord. Den vil også trekke seg foran publikum når den har landet og svømt av banen. Og det var Eier Ferdi, har landet pent med sin Boeing Stearman. Jeg kan ikke presentere Stearman, det gir en god applaus. Så kan du jo se, Reininge sitter som sagt i baksetet på Boeing Stearman.
Og her vinker Catalina til oss, og så er vi høflige og vinker fint i dag. Så er motorene ganske avlandet og så bra forberedt. Og de har også en sidemotorene som er sikkert. Det er en såkalt tørre forberedt. Og her ser vi at Boeing 737-800 kommer ut som er ferdig med sin oppvisning og kommer nå inn for landing. Og jeg synes vi kan korte på oss en applaus for Norwegian og omvisningen. Ja, og den er faktisk... Du, dette ser jo ikke spesielt trekt ut. Ja, det faktisk ganske trekt, men det sikkert ser det veldig som man skal legge informasjonen i god høyde. Og hvis ikke man har klart opp, så kan man lave av og søke. Elegant i landet. Det var noe bare en buss. Mine damer og herrer, jeg har sett i klare
Og der lander Yellow Sparrows, og hvis vi ser ned mot året, så begynner Bredlin sitt oppløsningslag å gå så klar. Da har vi fått Stig Davidsen. Thank you.
Thank you.